Tine. Hun er så glad i pølse. Ja, Tine. Og jeg er skikkelig glad i pølser. Jeg er så fascinert av pølser. Jeg heter Gjertine. Og jeg er... Se nå! Se nå! Du må se... Altså, jeg er ikke så holdt... Du stapper det inn, sant? Du holder pølser godt tak i den hånda. Skjønner. Og så har du kvisten, eller hva faen, du spyr deg i den her. Eller gubben, ikke sant? Eller... Ja... Noe, ikke sant? Og så inn i pølser. Ja. Inn i pølser. Langt inn. Langt inn. Kjempelangt inn, yummy. Altså. Yummy. Kjempelangt inn, altså. Ja, skjønner. Og så må man sette seg. Følg med nå, følg med nå. Han må sette seg i le av de verste flammene. Det må man. Det var ikke der. Det er kanskje her. Og så er det bare å sette det til, sant? Sett. Ja, så pølser i høyre. Pølser i høyre hånd. Og spy det, eller hva faen du griller med. Så legg merke til den lille vibrasjonen der. Den er fin, men du må ikke gjøre det for mye, for da kan den knekke. Men den er ganske elastiske, ja. Sånt noe. Og så er det bare å sette det til her. La det stå til. Nei, fy faen, gubbe. Hva er det du gjør det for? Ja. Skal du ikke blåse nå? Det er ikke blås. Jeg føler meg så... Jenter i røgen. Ja, det er skilt bra, det der. Men jeg sier det sånn, jeg er glad i mange nye kvinnfolk. Og jævlig glad i pørsen, jævlig. Er det noen som har en tannpirkere?